må spørre vaktene om de har hatt noen problemer til nå. Det lite det, du. Rolig fast i forløpig. Ja, da har du sett til over kvelden, tror jeg. Jeg håper det blir noe action, ja. Fjellparkfestivalen er kjempebra. Dritbra, du burde virkelig komme og se på, altså. Det har jo bare vært kvart foreløpig, hadde ikke det? Det er to, da. Det er to. Det er en miniturné. Ja, nå er vi i Flekkefjord på Fjellparkfestivalen. Ja. Det er vi. Det blir konge. Ja, vi gleder oss, alle mann, tror jeg. Nå tror jeg egentlig vi skal på. Da er vi bare å gå på, da, egentlig. Det er kanskje litt smyge ned. Klar, da? Ja, egentlig. Ja, Madison, han har alltid kontroll på alle ting. Ja, bare spør han hvis vi lurer på noe. Ja. Ja, nå, Dan, skal vi spille? Ja, skal vi spille nå? Nå skal vi spille, gutter. Okay. Ja. Nå er det veldig viktig at alle bare tar med seg mest mulig utstyr. Ja. Og går opp på scenen. Og så holder vi konsert. Takk, vi gjør det. Da gjør vi det, da. Okay. Ja, det er bra. To be left alone, there are some traps that you may fall into, and if you do, I'm sad to say you're on your way where there's no return. Ole Heidsont. Han er gitaristen, og han er kjent i fotball. Er ikke du fra Crack TV, da? Ja. Nei, det var tøft. Ja. Det blir tøft. Jeg må få lastet noe mer av de, altså. Ja, ja, ja. Skal jeg få gjort. Eller få kjøpt, da, for å si. Hvis dere skal ut på byen i hovedstaden, mange av dere har aldri vært i hovedstaden. Dere vet jo ikke hvor dere skal gå. Så jeg vil nå fortelle dere litt grann hvordan dere går frem når dere er inn til hovedstaden for å gå på byen. Det er en jungel der ute, jeg lover dere. Dere går ned på Rudeby stasjon, kjøper billett, setter ned på bussen, kjører inn helt inn til Oslo sentrum. Så går dere av, og så spør dere dere frem til Rosenkrantz gate. Det er den beste utelivsgaten vi har i hele Oslo. Der er det mange fine steder. Vi har Stravinsky, Tutankhamon, Nami. Ja, det er så mange gode steder. Men, det er derfor jeg sier det. Det er farer, også i Edens hage. Et sted som ligger nederst i Rosenkrantz gate er veldig farlig, og jeg anbefaler dere ikke å gå inn der, for det forandrer dere. Ta bort all rockekredibilitet og gjør dere til noen dumminger. Jeg snakker om smuget. Du må ikke gå der. Nei, du må ikke gå på smuget. Har du spilt bass eller gitar i din tid, og hatt den langt nede, som alle tøffe rockere gjerne har, så kommer du ut fra smuget med bassen her oppe. En rosa bass. Ibanez bass. Her oppe, og du kaster bort plekkere, bruker tommelen i stedet. Det er ikke bra. Derfor anbefaler jeg et annet sted som heter Planet Rockall. Det er 20 meter lenger opp i gata. Og der kan dere i sannhet få en hyggestund og en hyrdestund med en god øl og en god rockmusikk. So if you're heading for a night out in this town, you'd be aware of all the places that's to be left alone. There are some traps that you may fall into, and if you do, I'm
sad to say, you're on your way, where there's no returning. Ole Heiksant.